Sécurité. Cours, que sors-tu? Sécurité. Ah. À la McCams? Hors de la Camps. Hors de la Camps. Pour voir le vent de Pactis. Kvit, coulou, qu'on voit. Jeg har nettopp, jeg hørte, jeg var på denne weapons-greien I begynnelsen, og så syntes jeg at jeg hørte døren lukke, så jeg har strømfart hele kafeterien for å sjekke om noen var død, og så gikk jeg ned mot admin. Ja, jeg så noen med admin. Hvem var electric? Jeg var I admin med rød. Jeg har nettopp kommet inn I admin. Jeg tror det var grønn jeg løp forbi da jeg gikk inn og var dit. Ja, jeg skulle gå opp til støvd. Mørkegrønn. Ja, mørkegrønn meg. Jeg tipper det ventkill for en eller annen electric. Åh, ja, shit. Hvem var med fanta? Jeg fant svart. I camps. Ja. Ikke meg, jeg var på weapons-greien. Er det gammelt da? Det ikke litt gammelt, vet du, ungene? Har noen sjekket hvem? Var det noen som gjorde tasks etter electrical? Jeg var I comms. Ja, men etter electrical var det noen som gjorde tasks? Ja, hva mener du med? Etter lightsene ble fikset, var det noen som gjorde tasks som kunne sett om det hadde vært et kill I toppen der? Ja, jeg gjorde alle tasks. Ok. Og fikset lights. Ja, for da jo det mest sannsynlig etter lights, da, hvis det var mange der. Ja, det det må nok være en ganske... Ja, ja. Det gjør faktisk mening da, men... ja. Men vi... Ja, ja. Jeg vet da faen. Og Markus på. Takk. Det eneste jeg husker mørkegrønn. Ja, mørkegrønn var elektrisk. Det eneste jeg husker, men... Jeg husker... Mørkegrønn? Men jeg tror ikke det, for det kan være veldig mange andre, men... Hva? Jeg var... Oi. Ja, men hvis ingen hadde valgt, da hadde jeg vært død. Hvor kom du fra, Benny? Hvor jeg kom fra? Ja. Electric. Så gikk du. Jeg så for så vidt ikke deg heller. Jeg sto mest nett med deg hele turen, og så... Var det vekk en liten sekund, og så fant jeg kropp I reaktor, men... Electric? Hæ? Kroppen I electric? Det var ikke noe body electric. Nei, det var reaktor, så jeg. Åja. Åja. Hvor folk? Inne I admin. Jeg vet ikke hva det engang. Jeg husker ikke hva det Ja, hvilken side av mappet da? I midten. Du går rett ned. Okay. Ja, okay. Det ligger et lik utenfor nav også, så på camps. Lyse blå. Ja, jeg tror det Benny, men...
Ja, og så så jeg han. Ja, det med noe å si. Han var jo med nærme elektrik siste gang, siste runde, og så stoppet han opp når lysen gikk. Så det var litt åklig. Hæ? Nei, du sto i ro, og så begynte du å springe inn med en gang du ble sabotert. Markus, hvor kom du ifra når du fikk elektrik? Electrical? Ja, before electric. Nere til høyre. Men hvor? Jeg vet ikke. Nere til høyre. Jeg vet ikke hva dette er. For siden av storage. Men Oskar, hvor kom du fra? Jeg? Ja. Hvor du var plutselig inn i... Jeg var i comms, og så gikk jeg gjennom storage. Og så gikk jeg opp til reaktor, og der fant kroppen. Du kom jo ut fra security, da? Ja, jeg sprang på et midler der, men jeg var ikke inne i security, okay. Liksom. Jo, det var det. Ok. Da var jeg kanskje litt inni da, men jeg såkte på cams ennå. Ja, ok. Oh, that's us! That's us! Kjempe sus. Sus. Ja, jeg tror Markus er en imposter. Markus, er han imposter? Benny? Jeg tipper også Engoni, siden Engoni var sykt keen på å få ut mørkegrønn forrørende. Men en gang jeg bare nevnte det. Ja, det var... Ja. Ja. Markus drepte noen? Ja. Ja, du gjorde det. Ja. Ja, drepte ikke Markus meg? I nap. Jeg lot deg leve, jeg, Oskar. Ja, for det var det for jeg ikke trodde det var deg, for du drepte meg aldri. Men drepte du i nav? For du kom derfra. Så han drepte du... meg i navigation. Ja. Nei. Ja, det er det som er downside med Skeld. Men når Polus har bugs, så er det bedre å spille Skeld. Nei. Nei, det var jo greit. Men det er lurt, hvis man går forbi rom, da er det lurt å se inn, sånn, en sviktur innom. Bare å se om noen er død. Fakt! Ja, hvis du går inn i et rom, og nå spiller jeg uten å gå inn, uten å gjøre noe der inne, så tror folk at du er søs og bare leter etter folk å drepe. Ja, men da må du bare stole på at folk tror på deg når du sier at du leter etter om noen... Ja. Bare har tatt en syk tur innom. Bare si det. Nå vet vi hva vi skal si som imposter. Ja. Men hva er killig? Det er bare å sjekke admin table for å se hvor lik er. Ja, men...